Det var der det gikk så galt i OL-semifinalen. Håndballjentene har aldri vært mer fortvilte enn etter de dirrende ekstraomgangene i Rio de Janeiro. Norge slapp inn 38 mål i løpet av 70 minutter. Svært sjelden kost Norge vinner kvartfinalen i Magdeburg om russerne holdes nede 26-27 mål. Eller mindre. Les om kampen, treneren med stikk til brennhete mørk. Det skjedde da Russland skåret bare 21 mål på VM-vrakede Silje Solberg i fjorårets EM-oppgjør. Men kampen i Helsingborg var ingen målestokk. Russerne var neppe ferdig med å feire OL-gullet i fjor høst. Det er det nå. VM-laget er en helt annen skål enn fjorårets flopp, men langt fra umulig å sende hjem før kampen om medaljene tar til i Hamburg. Etter at første keeper Viktoria Kalinina forsvant ut med rødt kort rett før pause, slet Russland tungt for å slå ut Sør-Korea. Det brukte veldig mange flere krefter enn beregnet på å vinne 35-34 etter ekstraomganger. CVG Sports nyheter fra Russlands slite seier. For Norge handler veldig mye om å stoppe det trykket bakspillerne skaper og samarbeide det har med strekspilleren Ksenia Makieva. Venstrebakken Polina Vedekina imponerte med sine 9 skåringer og konstante utfordring av det koreanske forsvaret. Sammen med Daria Dmitrieva, Daria Sermukina, Karina Sabeirova og ikke minst OL-gullets største spiller Anna Vyakayreva er det teknisk nesten fullkomne og de to vanskelige å håndtere. Mørk fikk 9 på VGS Børs enig. Se vår vurdering og gi dine egne poeng her. Disse 6 spillerne gjorde alle målene mot Sør-Korea. Hvis Norge klarer å redusere innflytelsen til Jevgenij Trefilov er mye gjort. Dessuten er sjansen stor for at Katrine Lunde vil være den beste keeperen selv om Kalinina er tilbake etter det røde kortet. Defensivt imponerte ikke russerne mot Sør-Korea. Analyse, VG Sportens reporter i håndball-VM, Jostein Overvik. Det er fullt mulig å få forsvaret deres til å svaie langt mer enn på Sotra 5 dager VM. Da endte det 29-29. Med Stine Bredal Oftedal, Nora Mørk og Veronica Kristiansen i eksplosiv VM-form er det fullt mulig for Norge å øke antallet skåringer. Nora Mørk ser ut som hun har lyst til å skåre 30 alene. Trioen satte inn 20 mot Spania. Det holder antagelig i massevis mot russerne også. Resten kommer an på det defensive. Det er i forsvar Norge vinner dette VM, og der har Kari Bratseth og Stine Skogran vokst frem som svært habile erstattere for de to nøklene til EM-gullet for et år siden, Marit Malm fra fjor og Silje Wode. Les også, endelig får Skogran spille, det er en drøm. I det eneste VM-tapet her i Tyskland mistet Norge tempo og ble løpt over på kontringer av Sverige i 2. omgang. Det var ikke i nærheten av å skje i åttedelsfinalen. Med noen nær full kontroll på returløpene, slapp Norge inn bare 21 mål mot Spania. Da er det så godt som umulig å tape. Norge-Russland kan kalles en moralsk finale. TV 2 er lei seg for at den kommer allerede i kvartfinalen. Det er nervøse for at går glipp av seerfesten med Norge i semifinale og finale fredag og søndag. Jeg sier bare, bring the show on. Alle nasjoner må kunne slås om Norge skal vinne sitt 4. VM-gull i håndball. Når får vi Norge-Russland allerede i kvartfinalen?